ønsker dere hjertelig velkommen til min podcast, som aller mest omhandler min lidenskap for strikking. Men jeg vil også ta dere med i min fargerike og fine verden på gården vår i Nerklubben, mitt liv med musikk, både på jobb og som hobby, og ikke minst våre turer med seilskuta Lisa, der jeg stadig fotograferer solnedgang, fugler, sjø og himmel. Alt dette er med på å skape mitt liv, min verden her og nå, fylt av både glede og av og til sorger. Strikkinga er uansett med meg, hvor jeg enn drar og uansett hvor jeg har det. Slik er det nok med mange av oss andre også. Jeg er takknemlig for å dele denne hobbyen med dere alle sammen. Og tusen takk for at du stikker innom. Hei, og hjertelig velkommen til Brit Strikkenerd. Ja, en podcast om strikking, og mitt navn er altså Brit, og jeg kommer fra Frøya, ei øy i Trøndelag. Og her utpå bruker jeg mye av tiden min til å strikke. Aller først så vil jeg selvfølgelig ønske alle sammen hjertelig velkommen, om du har vært her mange, mange ganger, eller om du er helt ny. Jeg setter jo utrolig stor pris på både dere som kommer tilbake, og dere som plutselig oppdager meg og trykker på abonnement-knappen. Det er veldig, veldig trivelig at vi blir flere og flere for hver gang. Og det gjør det jo enda mer motiverende å holde på med denne her lille strikkepodcasten. Jeg bruker jo også å si at min strikkepodcast er kanskje ikke en podcast for store teknikker og vising av det, men min strikkepodcast er en entusiastisk strikkepodcast som jeg prøver å vise min glede over strikking og over garn og ikke minst farge. Jeg er vel kanskje kjent som den mest fargerike strikkepodcasteren rundt omkring. Og det er vel litt sånn det er. Så det får du være med på hvis du er innom her til Brit Strikkenerd. Nå holder jeg jo på å gjøre meg klar til advent. Og derfor har jeg også flyttet meg ned i gammelstua mi, som vil bli adventsstua mi. Her har jeg nå ordnet og styret på, pyntet opp, og det ligger massevis av spennende kalenderer rundt omkring i hele stua. Jeg har jo, som sagt, avsluttet å gi kalender til ungene mine. Dermed har jeg da tatt av til meg selv. Det som jeg skal ta igjen for alle de årene jeg har laget 6 pakkekalenderer til altså 6 ulike unger. Så nå er det sånn at jeg nesten har 6 alene. Så sånn har det blitt. Men det er jo ikke akkurat så veldig mange kjøper av kalenderen. Noen har jeg da fått byttet til meg, og mye av det er restegarn som jeg har byttet med andre, som skal gå inn i små prosjekt, som dere skal få høre litt mer om. Men jeg har i hvert fall som sagt bosatt meg her nede i stua, og nå prøver jeg jo da, og det er ganske sent om kvelden når jeg gjør denne podcasten i dag, så derfor er jo lyset annerledes, men jeg tenker det er sånn det vil bli i desember, om det er nesten mørkt hele tiden akkurat nå. Akkurat i dag så er det faktisk 24 dager til sola snur, så det stundes til, og det gleder jeg meg som vanlig ekstremt mye til. Men som sagt, hjelp veldig på at desember nærmer seg. Det er mye, mye lys i desember, selv om dagene er mørke. Og det er det jeg satt umåtelig stor pris på. I kveld gjør jeg det også, mens det er masse folk i huset. Eller masse og masse. Jeg vet ikke om det kaller 3 er masse.
Men spesielt to av dem, altså guttene mine, Sigurd og Ola, kan jo synes at det kan være litt morsomt å ha en liten mobbeseksjon i forhold til at jeg driver på med det her. Men de har lovet meg på tro og ære at de skal prøve å ta hensyn til at jeg sitter her og podder til dere. Men sånn er den. Ja vel, men det var strikking. Det handler om strikking, og da må vi vel bare starte med det. Hvis vi starter litt med hva jeg har på meg, så er jo det ganske fargerikt i seg selv. Og det her er da en av kanskje de første fargerike koftene mine, nemlig Setedalskofta, som jeg strikket i Rauma Finull. Og den er jo ekstremt grønn, og jeg er kjempeglad i den. Den var litt stor, så jeg har faktisk kjørt den en omgang i lett, lett vask for å få tova bitte lite grann, og da ble den helt passe. Så den er jeg kjempefornøyd med. Jeg fant den i et ukeblad, oppskriften, en av Norsk Ukeblad sine temamagasin for mange, mange år siden. Men den finnes på Rema med, ja, i forhold til en del, ja, en forhold til strikkeoppskriftbok der, er hefte. Jeg må bare innrømme at jeg aner ikke hvilket nummer, men det finner dere sikkert ut av. Det er altså Setedals kofte med rundfelling, som dere ser. Men i den siste da, så har jeg jo prøvd å gjort ferdig noe før advent starter. For når advent starter, så er det jo da en del samstrikker som starter, som jeg har tenkt å slenge meg med på. Det første jeg vil snakke om som jeg har gjort ferdig, det har jeg rundt halsen her. Og det er lille rillesjale til Marion Rinsem. Rinsem? Nå må jeg Rinsem, er det heter. Jeg har en sånn liten jukselapp som jeg ikke helt bommet totalt på det her navnet. Marion har jo også en sjalbok, men akkurat det her står ikke i sjalboka. Men du får kjøpt det på nettsida hennes, så du finner den linken på Revleri, også hvis du skriver lille rillesjale. Garnet var jo det viktigste her. Garnet også, det heter lang yarn, puno, og det er et italiensk garn, tror jeg. Kanskje ikke, men i alle fall så jeg kjøpte i Italia, i Roma. Jeg fikk det med foreningsvennene mine, når vi var på sånn foreningstur. Og da dro jeg dem jo med på en strikkebutikk, som var en spennende opplevelse i seg selv. Og garnet er fantastisk deilig, fullt med merino og alpaka og silke. Og hvis jeg da bretter det ut her, så som sagt, det var viktigst for meg nå da, å få med de her graderingene. Og da ser dere det litt sånn, hvor vakkert det blir. Og jeg har jo selvfølgelig bilder sånn dere får se litt nærmere på det. Det ble ganske langt, og det som er litt artig med dette her, denne her endene her, de krøller jeg sånn, som finner sånne dårelokker nedover. Så det er en litt sånn artig effekt. I oppskriften til Marions er det brukt Pernilla fra Filcolana. Det er jo litt tjukkere, og det er brukt 150 gram. Mitt har 200 gram og 800 meter i lengde til sammen, så det har jo blitt litt lenger. Altså, det ble jo nesten 500 masker på slutten. Og jeg må bare si at denne kanten, den holdt på å ta strikketålmodighetsdøden på meg, for det tok si det var liksom fram og tilbake, det var nesten, det var mye verre enn iCord. iCord det er faktisk, går fort det. Det her tok tid, men det blir veldig fint. Så når jeg var ferdig, så er jeg veldig fornøyd. Jeg har faktisk ikke blokket det, fordi jeg føler det er langt nok. Men kanskje for å få fram denne kanten her, så vurderer jeg å blokke det. Vi får se. Akkurat nå så er det bare kjempedeilig å ha på seg, for det er ganske kjølig ute, det blir litt sånn sur vind på Frøya, og det her er jo bare varmt og deilig. For dere som har lyst på det her garnet, så kan jeg jo si det at det finnes faktisk i Norge, på den Norwegian Spirit, den berømmelige strikkebutikken i Bergen, opp med jernbanen. Jeg har ikke vært der. Men det er absolutt en av mine strikkebutikk-reisemål, så jeg håper at jeg en dag får komme innom, for den har jeg hørt er ganske så fantastisk. Men de har det garnet, ikke i denne fantastiske olivengrønne fargen,
Men jeg så den både i rød og blå og i grå toner. Så hvis du har lyst å akkurat bruke det her deilige garnet, så det mulig å gå inn og strikke butikken, nettbutikken deres. Nå må jeg bare klø meg litt på nasen. Ja, sånn. Sånn det. Så det ble jeg også ferdig med. Og det, som sagt, det tok sin tid på slutten da, når det nesten 500 masker. Ja, det litt sånn tålmodighet. Men det verdt det. Og det som sagt, så mjukt, så hvis det en gang skal sove i telt ute, da liker jeg at det ganske varmt rundt hodet, så skal det her være med som sånn ekstra hodepute. Så det, lille rilleskjallet. Ned med det. Har jeg til og med blitt ferdig med ett skjall til. Og det startet jeg jo da på, mens jeg var på strikketreff på Averøya. Og det var jo det her berømmelige til Steven West, Veritas Unite-skjallet, som jeg har bakom her. Og det her jo bare artig, artig, artig strikking, altså. Ja, han Steven West, han så ufattelig kreativ og gjør så mye artig i strikkeverden. Ja, hele strikkehjertet mitt bare hopper og gjør salto i forhold til hva han finner på, altså. Og det jo, det ser jo veldig avansert ut ofte, det tingene han lager. Men det helt overkommelig. Og jeg vet at dette sjalet her har jo hatt en liten utfordring i strikke del 3. Og det snakket jeg litt om sist da. Og da gjelder det bare å være nøye nok å lese oppskriften. For det var her at jeg glemte å ha på plass en maske igjen, og da ble vi for lite. Men her altså, og jeg fikk jo da strikket det i mine yndlingsfarger. De her klare, rene, regnbuefargene. Og du vet at da det bare strikkeglede. Så hvis jeg vil vise, kunne det vært den røde da? Jeg trodde jeg hadde en røde nå, men hadde ikke. Mangler en røde da? Jo, nei, jeg har rød. Rød her, og vet du. Og jeg brukte jo restene av det askarnet som jeg har fått da med Merete. Det fra Hillesvåg, for det var liksom poenget også da, at jeg skal bruke siste resten når jeg var til Merete på den strikkehelga på Hansgården. Og her det altså, jeg har noen bilder av det også for å se det heller, det litt vanskelig å vise i podden, sånn i den her skjermen, for det ganske langt, selv om jeg strikket den korte varianten. Og det som bra med det her kan du bare bruke akkurat hva du vil. For eksempel, så gikk jo jeg tom for det ene mørkeste oransje til Merete, når jeg har kommet sånn ganske langt ned på den første delen. Ja, og jeg hadde ikke med meg noe annet oransje, og ikke hadde Merete noe oransje, og når jeg var på strikkbutikken så hadde de selvsagt ikke ask, men de hadde et alpakagarn som lignet ganske mye, og det bare tredde inn på videre, funket fjell. Når jeg kom hjem, så hadde jeg litt PT2 oransje, og den tok det jeg brukte da i stedet for det alpaka, for det synes de ikke mer i forhold til at det var ull da. Men som sagt, her kan man bruke akkurat litt sånn varianter som en vil. Kanskje når du står tynnere så kan du bruke to tråder, og ja, det bare å leke seg. Og i-kord-kanten, som sagt, det bare en leik. Det, og for det første så blir det jo bare utrolig fint, altså med den her innrammingen av sjalet. Og han bruker jo det ganske mye, og det en grei forklaring på hvordan du skal gjøre det. Så alle burde strekke seg et Steven West-sjal i november, det gjør man av ren pur glede. Og særlig fargerikt. Jeg vet jo mange som har strikket det her Starflakes. Det jo, ser jo helt fantastisk ut, og sikkert kreativt artig. Og det jo det jeg mener. Altså, han gjør som sagt så mye finurlige små ting. Ser vanskelig ut, men overkommelig. Så har du enda ikke hevet deg på en Steven West sjal, så det jo selvfølgelig å anbefale å gjøre det. Og du skal ikke være så veldig redd for den engelsken heller. Det finnes mange måter å få se noen oversettelser på det. Så våg deg ut på. Det her som sagt som et lite lappeteppe. Et lite luksuslappeteppe. Og du skal ikke se bort ifra at det kan bli ett til av samme sorten i 2020.
Og det er veldig sjelden jeg strikker to ting av samme, men akkurat det sjalet her, det får jeg lyst til å prøve en gang til. To sjal altså på ganske sånn rappen, og jeg må jo si at det her Veritas Unite er jo strikket i rekordfart for å være med. Her kan jo ofte drøye sånne prosjekt ganske lenge. Så det er det. Julegavestrikk. Jeg har jo masse intensjoner om det, og, men jeg må si at jeg ligger langt etter mange av dere andre podcastere som har nå vært ekstremt dyktige på å strikke julegaver. Spesielt du, Grete, i Tante Greter strikker. Jeg var veldig imponert over alt du har vært ferdig med som skulle bli julegaver. Masse sokker, masse våtter, masse luer. Veldig bra. Og mange som kommer til å bli kjempeglade for det, det er jeg helt sikker på. Jeg har strikket en lue til, og det er den Bendik-lua av Arnhild Skartveit. For når jeg var på Averøya, så kjøpte jeg jo garn til den her, som jeg ble ferdig med ganske raskt. Og angret jo veldig på at jeg ikke hadde kjøpt flere av den garntypen. Det er da Isager Silkmohair og Isager Melin, som er blandet sammen. Men, sist uke så var jeg jo en tur til Trondheim. Fordi at jeg skulle en tur på sykehuset, det må jeg av og til, som en liten sjekk. Og så fikk jeg da besøkt Britt Arnhild for å gi henne den store julekalenderpremien. Og samtidig så bytte jeg med Toril. Så jeg traff dem to og hadde et kjempetrivelig kaffemøte oppå til Britt Arnhild. Men jeg rakk jo selvfølgelig en strikkebutikk, Jens Hoff. Og Jens Hoff, de hadde faktisk da Isager, Merlin og Silk Mohair. Så jeg tenkte, her er en fargekombinasjon, for jeg har begynt på en til, i grå. Og så har jeg gjort ferdig en i lilla. Så nå blir det altså julegave til noen, og jeg strikker litt for livet, men det tar ikke noe lang tid. Jeg kjenner på at liksom den her vrangborden, den tar en 2-3 timer, så en, liksom en kveld, og så tar resten neste kvelden. Så et sånn TV-strikk. Så to kvelder, så er du ferdig. Og derfor tror jeg at jeg blir ferdig til helga, for det er litt viktig. Da kan hende det skal bli noen julegaver nemlig, som jeg skal gi bort. Og bør være ferdig til helga, for jeg skal en tur til Romsdalen, og der bor det jo noen som skal ha julegaver med meg. Så dermed så er det litt sånn nistrikking nå. Jeg har til og med to fargekombinasjoner til. Den ene er rustbrun, og den er til meg selv, tenker jeg. Så det blir i hvert fall fire da, kanskje, gaver. Så det var den Bendik-lua. Anbefaler absolutt som julegavestrikk. Mønstret må du kjøpe som garnpakke til Arnhild, men har du jo først det, så kan du jo komplettere med masse av de to garntypene sammen. Og strikke i vei i alle hjertens fargefasonger, vent og se. Så det har jeg da vært ferdig med som julegavestrikk. Og så sier jeg litt sånn at jeg egentlig er ferdig med det også. Det er da en gryteklut. Det er vel sånn at grytekluter opptrer i par, men jeg tenker at en gryteklut er bedre enn ingen. Så jeg er ferdig med en gryteklut. Bardabam! En stor og god gryteklut til å bruke på juleribba di. Det som er artig da, det er at det mønstret her, det har jeg da kjøpt til å Janne Vie. Og jeg visste jo at hun var stor på sånne putemønster. Så jeg har også litt, det å pute er liksom ikke meg. Det har ikke jeg fått noe fot på. Så jeg har ikke vært så mye inne og kikket på hva hun og Janne har som mønster. Men så hadde jeg jo lyst til å strikke noen grytekluter og tenkte at kanskje har hun det. Så da tok jeg meg en tur innom strikoteket, som det heter, der hun har mønstrene sine. Og hun har grytekluter. Massivt med grytekluter. Og mange, mange fine. Og jeg valgte da den her, som heter Ernas klut. Og det var et utrolig artig mønster å strikke. Sånn ganske greit å ta igjen, som du må sjekke hva det er. Men når du først liksom ser raden, så er det en lett å gå videre på. Og den blir veldig kul.
Jeg brukte jo da garnet som jeg kjøpte på nærbutikken til Merete, hvor det var garnsalg. Jeg husker ikke om det var 10 kroner nøstet, tror jeg, eller noe sånt. Og jeg kjøpte jo 25, så jeg liksom har litt. Jeg har brukt ca. to på én, så jeg har jo ganske mange kluter igjen i forhold til alt det garnet jeg kjøpte. Og flere kan det bli. Men det er ikke sikkert at de får to. Det kan hende at det blir én på hver. Må dele på godene i forhold til hva jeg rekker å bli ferdig med. Men én klut er ferdig, og har du lyst til å strikke kluter som er grei og lett å få med seg, tett seg, så anbefaler jeg jo å gå inn på strikkoteket til Janne Wie. Det er artig, Janne, at du hadde så masse artige mønster. Ernas klut, anbefaling og klutstrikk, det er gøy. Og veldig kjærkommen julegave. Det er det veldig mange som ønsker seg til meg, så da får de nå det, da. Og så er det noe som det må være par på. Det er votter. Og der kan jeg da ikke si jeg er ferdig, sjøl om at jeg er ferdig med én. Og det er den, hva heter det, da? Spinny, nå må jeg sjekke også. Ja, det er jo i hvert fall Skeiner sine votter. Må jeg bla litt i mitt lille jukselapp. Speedy Spunnyven heter, vet du. Av Skeinder. Og det er jo i den her hva heter det, e-boka hennes. Altså hun har flere vottemønster som kommer en gang i måneden. Og det her var det første. Og det er jo litt sånn hun bruker å ha, da, som skal gå fort og få motivasjonen i gang til å strikke votter. Jeg har brukt da Naturgarn Soft ifra Gjesta. Og grunnen til det er at jeg har sjekka 2,5 kilo av det garnet. Som jeg egentlig ikke veit hva jeg skal bruke til. Hadde en gang noen planer om noe teppe. Det tror jeg ikke det blir. Så nå skal jeg da bruke dem på en del votter. Det er bare det at jeg har hvit, blå og grå, og ganske lite hvit. Så når jeg har brukt opp alt det hvite til det blå eller grå, så tror jeg det at jeg skal gi det bort til Misjon. De skal få det til å strikke strikkeunderlag. Jeg tror ikke jeg kommer til å bruke det. Men jeg kan jo gi det bort. Oi, unnskyld. Det er en god sak. Så her er altså én speedy spunni. Og det skal bli et par, for det her er litt som den herre bandyklua. Det tar en 3-4 timer å strikke én vott. Så det er jo ikke noe sånn at det tar all verden av din daglige strikketid. Og det er fine gaver. Jeg tenker liksom at det med god å ha, særlig her på Frøya hvor det blåser ganske iskaldt, så er det godt med sånne votter som nesten tover seg. Og de sitter fint på hånda. Og det som er artig, da, det er at jeg så i går at Skeindir, hun har faktisk sluppet fem sånne mønster som skal gå fort i tjukt garn, i vamsegarn, da. Men den passer også til Natursoft i villsaugarnet jeg har. Altså i tretråd. Eller tretråd blir det blir for lite. Det må være fritidsgarn, vet jeg noen har gjort det i. Så hvis dere har lyst på votter som skal gå fort til jul, så gå innom Skeider sine mønster på Revelry, så finner dere faktisk fem mønster du kan kjøpe som skal gå fort. Og fin var de alle sammen. Så jeg har sjølsagt kjøpt dem. Så dette her rekker jeg nok til jul, så det skal bli en julegave. Og kanskje, som sagt, rekker jeg å strikke noen av de andre speedy vottene hennes. Så det er gøy. Jeg liker det her i votter. Og votter, det er jo sånn generelt sett liker jeg jo votter og strikke votter. Og den basillen, for å si det sånn, den har da smitta over på dattera mi, som heter Tale. Hun vil jo ikke være med og podde sammen med mora si, men hun vil gjerne strikke sammen med meg, og det syns jeg er trivelig. Hun er hjemme et lite halvår her nå. Og da har hun strikka litt votter. Og jeg har fått lov å vise dem til dere, da. Og jeg tenkte det første paret jeg skal vise, det er et hun strikka i fjor. Som heter Liljer. Og det er Annemor Sundbø som har laga det designet. Og hun har strikka seg her i Rauma finull. Og det som var artig, det var at når hun strikka på dem i fjor på Midtnorsk strikkefestival, så var jo Annemor Sundbø der. Og vi var på ei forelesning som også hun var på besøk på. Og satt faktisk oppe Tale. Så begynte hun å kikke bortover til henne, og så etter hvert så sa hun, 'Tror jammen du sitter og strikker på mitt design.' Så trivelig.
Det synes jo tallet også var stas da. Og de her bruker tallet ganske mye, og de er utrolig fine, synes jeg. Jeg har også strikket et sånt par da, i litt andre farger, som jeg har gitt bort i gave for ganske så lenge siden. Så hun, tallet, jeg må bare si at hun strikker mye jevnere enn mora. For mora, vet du, hun er litt sånn humørstrikker, så hvis hun er stresset, så går det sikkert strammere og roligere, så er det slaffere. Mora Tale, hun er nok mer sånn stabilt i strikkehumør enn mora, tror jeg. Men i hvert fall, det her var det fra i fjor da. Så i år så synes også hun at Karen Oliva lager fine mønster, og det er også en av mine yndlingsdesignere i Co-strikker. Og hun har da strikket vaffelhjerter, som også jeg har strikket. Og hun strikket dem i PT5. Da ble de jo litt små, for de skal jo egentlig strikkes i 3-trådsgarn. Men det her vil jo passe til en jente fra 6-8 år, tenker jeg. Og hvem vil ikke ha sånne fantastiske rosa votter når de er 6-7-8 år? Så jeg er helt sikker på at det er en jente som skal få dem her, en eller annen gang, om ikke i år, så kanskje når hun blir litt eldre, for Tale er sånn fadder til litt deg. Og de er utrolig søt, og fantastisk fin strikke. Og jeg synes det er jo artig at hun bruker litt farger da, for de liker jo mora. Så de er utrolig søt. Og så synes også hun at Jore Lindvik sine mønster er artig og fin. Og da hadde hun lyst til å prøve seg på en av dem, og det er da ryper. Og dem ser sånn ut. Og noen er heldig og skal få dem til jul, vet jeg. Og den personen må jeg håpe virkelig sette pris på den gaven. Det er her igjen utrolig fint og jamstrikka. Og veldig fint mønster. Tale selv synes det var utrolig artig å strikke dem, for hun sa det gikk så fort, fordi det var liksom når hun kom til første fuggeren, så fikk hun bare lyst til å få til neste, og så plutselig var våtten ferdig. Så de her tror jeg hun gjorde ferdig på en liten uke, og Tale er ikke sånn, hun strikker ikke hele tiden, hun gjør liksom litt andre ting. Ikke som meg da, vet du, som strikker hele tiden når jeg kan. Hun har andre gjøremål også, og så jobber hun jo på butikk akkurat nå da, så det er litt travle dager. Men når hun har tid, så strikker hun. Og jeg synes de her ble utrolig fine. Men ikke nok med det. Hun holder på nå faktisk å sånn strikke både på både en og to måter. Den ene er jo gjort ferdig. Det ene da er fra hun mangler den andre. Og det her er da Nordic Stitches sitt, altså Lily, sine Halloween-votter. For dem synes hun var utrolig gøy. Og som jeg vet, så har hun en venninne som har bursdag på selveste Halloween. Og da vil det bli en sånn kombi, det her har jeg skjønt, både julegave og bursdagsgave samtidig. Så heldig er hun. Håper jo ikke at hun ser på noe når jeg kanskje har røpet en julegave her. Ja, vi får håpe det går bra. Men hun driver nå og strikker den andre botten, og er helt sikker på at hun blir ferdig. Den her har hun strikket i Daletta. Hun startet først da, med å strikke dem i Rema eller PT2, i de mer sånn originale Halloween-farger. De synes hun ble litt stor, men jeg tror vi kan tove dem. Og gjett hvem som ønsker seg dem til jul. Jeg prøver å hinte veldig, veldig mye om det her, at de her hadde vært veldig fine til meg. Kanskje, kanskje. Kanskje får jeg det hvis jeg er snill fremover nå, så kan det hende at de ligger under hjuletreet. Håper det. Artig mønster, Lily. Det synes du også taler. Og spesielt nesten så den artigste er den her edderkoppen som kommer helt på toppen. Altså, dere skjønner jo at det er en kors edderkopp. Den er jo inne her. Veldig artig. Så det er bare å gå inn på Lily sin mønster, så finner dere dem da. Når de stitches på Ravelry. Ja, våtta, som sagt, artig med våtta. Og det synes du jo, som sagt, både jeg og Tale.
Så jeg har da bestemt at jeg må ha vottesamstrikk hele neste år. Litt sånn sokkesamstrikken til Fortuna, men blir ikke helt likedan selvfølgelig. Det jeg vil vi skal gjøre, det at dere får en designer eller et tema hver måned som dere skal strikke votter i. Og vi starter 1. januar. Det kan jo godt hende at det flere som tenker å ha vottesamstrikk, men da får vi nå ha litt flere muligheter til å vinne premie da. Jeg kommer til å ha premie hver måned, og jeg har også den som greier å strikke 6 vottepar etter et halvår for å en premie, og etter et år greier å strikke 12 for å en enda større premie. Så det er bare å følge med. 1. januar starter vi altså her på min kanal med vottesamstrikk. 12 par til jul er alltid greit å ha. Det er veldig fine julegaver. Og det finnes så utrolig mange fine votteoppskrifter. Jeg kommer nok til å satse på nordiske, mest kanskje norske, svenske. Leite litt Finland, Danmark kanskje finnes det noen. Men når det er tema, så er det jo designere over hele verden. Da velger dere selv akkurat hva dere har lyst til å finne. Så det blir spennende, og jeg gleder meg til å starte opp med den. Når vi først er på samstrikk, så kan jeg jo liksom si at vi må ha UFO-samstrikk fra 1. januar også, som varer til sånn rett før påske. I fjor så trakk jeg jo til slutt en stor påskekalender, som Merete vant. I år tror jeg også vi må ha det, men det blir også premie hver måned der også. Grunnen er jo det at jeg ser jo det flyt med strikkeprosjekt her i heimen. Ja. Så det er om å gjøre å bare ha en slags motivasjon på at 1. januar så er det om å gjøre å begynne å ta fatt i alle de strikkeposene som ligger rundt omkring i hele huset mitt. Veldig mye fint som bør få lov å bli ferdig før det er gått år etter år. Så den UFO-samstrikken i fjor i hvert fall gjorde at utrolig mye ble ferdig til meg. Og jeg så at det ble veldig mange som ble ferdig når vi startet det i fjor. Og da håper jeg det blir det samme i år også. Så bare begynne å samle UFO-ene dine. For nå begynner vi å nevne oss noen andre, nemlig desember, som er måneden for julesamstrikk. Så da må vi ha fokus på det. Jeg tenker også at det blir dokkesamstrikket et år til. For jeg skal jo igjen sikkert gi dokkeklær på julefest, og da er det greit å ha den samstrikken. Så det er i hvert fall 3 samstrikker. Men det kommer jeg til å snakke om litt mer i en romjul-nyttårssending som jeg skal prøve å få til. For nå, som sagt, er det adventstid, og da er det som sagt samstrikk som gjelder. Og jeg har jo fått masse kalenderer. En overraskende kalender fra Nordic Stitches fra Lilly, som jeg ble veldig overrasket og veldig glad for. Det er nok et bidrag til teppestrikkingen min, tror jeg. Håper jeg. Og det har jeg nå gjort ferdig. Må bare finne det. Nå har jeg strikket det alle kantene rundt, så nå er det klart til å begynne på den neste kanten rundt. Nå er det faktisk akkurat 100 lapper inni her. Og med julelapper så tror jeg vi skal klare å få til 44. Jeg har Nordic Stitches sine 24 pakker. Og jeg har også en fra Toril Agnes, som jeg har laget selv. For jeg fikk masse sånne restegarn fra hun i oktober. Så jeg har pakket inn dem, som skal gå både til teppet og i Siapod sin inspirasjon, så skal jeg også lage en genser ut av de restegarna. Jeg har kjøpt grå fabel, sånn grunnfarge, og så skal vi strikke en genser. Ups, da må vi finne ut hva den heter igjen. Carla, eller noe sånt tror jeg den heter. Ja, den heter det. Carla fra Filcolana, det er gratismønster derifra. Der ser dere at det er masse sånne fargesorteringer. Og jeg har da plukket ned i alle de her herlige fargene til Toril, ned i 24 pakker. Og da skal det bli den genseren. Så det skal bli et artig prosjekt, og Kia Spot skal strikke samme genseren. Sikkert litt andre farger. Jeg tror kanskje mine blir
litt mer sånn speisa farge. Toril og jeg er jo ganske fargeglade, sterke personer, så garnet derifra er som meg, og som jeg liker. Så det blir et spennende prosjekt. Så det blir altså teppet skal jeg strikke på, den genseren. Og så kommer jeg til å bli med på luesamstrikken til Handmade by Mona. Hun har det på Instagram, så hvis du finner hennes konto, Handmade by Mona, så vil hun legge ut en liten mønsterdel hver dag på en lue. Og jeg har kjøpt garn til det, for den skulle være i Rauma tretrås, og jeg var jo som sagt i Trondheim, og da ble det i år lilla og hvit, for det skulle være to farger. De luene som jeg har strikket før, for dette har jeg vært med på to ganger, 2017, ble det den her, og det tror jeg var i Nepal resta som jeg strikket den i. Den er litt stor, men da blir den litt sånn baggy, og jeg bruker den litt når jeg er på båttur om vinteren. Den er god, varm og flott. I fjor så var det da i sånn juletremotiv, sånn, med litt snøflokker, som jeg kaller det. Den strikket jeg i Rauma tretråds, og den er litt mer sånn akkurat passe. Ding! Så, og det her kanskje er, må jeg si, er den mest overkommelige samstrikken som finnes før jul. Det er 2-3 omganger, og det rekker man kjempegodt. Det er vel mer sånn i forhold til den genseren, yes, klø igjen, som jeg skal gjøre med Kias bod, om hvor langt jeg kommer den. Har også meldt meg på koftesamstrikken til Vanja, men den har jeg såpass selvinsikt på, at den skal jeg kose meg med og se på hva de andre gjør, og så skal jeg kanskje ta den fram til januar. Strikken til neste jul. For man rekker ikke alt, men man kan jo kose seg med å se på ting også, og jeg har litt lyst på det mønstret, og det er lærerikt, tror jeg, å følge med den prosessen som vi kan se på den gruppa. Beklageligvis er jo den fristen for å være med på den samstrikken gått ut. Så for dere som ikke fikk med dere det, så er det ikke mulig med det akkurat nå, men dere får jo kjøpt mønstret når hele samstrikken er ferdig. Så det er jo en mulighet da. Så det er jo noen, dere kan få strikke den kofta dere også, men kanskje ikke akkurat nå. Sånn, det var det. Samstrikk her og samstrikk der. Jeg vet det kommer noen våtter fra Våttelauget også, som er fristende å være med på. De var veldig fine i fjor, med kanin, nei, med kanin, med ekorn og fugler oppover, husker jeg. Så det gleder jeg meg også til. Ja, da har vi vært gjennom alt. Ja, jeg skal jo selvfølgelig lage vloggmess. Det er jo litt derfor at jeg har laget til det her adventstua mi, for vloggmessen skal foregå her. Det gjorde den i fjor også. Og litt av det som vloggmesten kommer til å handle om til meg, det er juleminner. Det gjorde det litt i fjor også, men da var det julesanger som var hovedtema. Det, jeg har jo skjønt at jeg har sikkert gått litt over streken i forhold til opphavsrett og spør og hit og dit, selv om at jeg ikke spilte hele sanger og sånn. Så jeg skal prøve å unngå det i år, men at jeg synger en strofe eller to, det tror jeg er lov. Kan ikke bli helt manisk, panisk i forhold til hva som er lov og ikke lov. Litt, det er jo fremsnakking, mener jeg, og det er ikke noe, hverken jeg tjener ikke en krone på det, og fremsnakking må være bra for alle og enhver. Men det jeg har spurt om lov, og det som gjør at jeg inspireres til å holde på med juleminner, det er denne boka her, som heter Den blå adventstimen. Og den boka her er laget av 4 lokale kunstnere fra Frøya, og er en helt fantastisk, nydelig skatt som er kommet herifra. Og for oss som bor her ute i havet, hvor himmelen er størst, så er det akkurat slik det kan føles en vakker, vakker blåtimedag i advent. Og huset her, kan jo ligne litt på mitt. I hvert fall så har jeg akkurat den fargen på huset. Og bor helt nede ved havet. Så
Det er en helt nydelig bok, og den som er skrevet, det er Vidar Oskarsson, Tove Mathisen og Georg Skatval, og kunstneren som har dekorert den er Astrid Reppe. Og er det noen som har lyst på en sånn bok, så finnes den på bokhandleren her lokalt, men det går også an å sende en e-post til Vidar Oskarsson, som kanskje er liksom hovedansvarlig for den boka, så er det mulig å kjøpe en. Jeg er ikke sponset på det her. Jeg bare vil gjerne fremsnakke denne boka. Og jeg har som sagt fått lov å gjengi noe litt grann inn i boka for å dele litt med dere. Og det gleder jeg meg masse til. Så det skal bli bittelitt grann fra den blå adventstimen. Og det kan jo gå til hele bloggmessen min kalles også. Den blå adventstimen, eller adventstimen, eller juleminner, eller ja, det kan bli så mangt. Den blir i hvert fall fylt med det, og juleminner er ganske så mye forskjellig. Det kan være mat, det kan være lukt, det kan være gaver, det kan være sanger, det blir helt sikkert konsert, det kan være naturen. Ja, dere skal få bli med i hvert fall på vlogmessen min. Så får vi se om vi klarer å holde det hver dag. Vi skal prøve så godt vi kan. Den første vlogmessen kommer jo til å bli ifra Romsdalen. For i morgen drar jeg da nedover for å besøke min mamma og gode venninner nede i Romsdalen der jeg kommer ifra, i Tresfjorden. Og Skorgen, og det gleder jeg meg også til. Selv om jeg gruer meg veldig til å kjøre bil, det er jeg ikke noe glad i. Men jeg skal ta det med ro og bruke tida, så går det nok bra. Mange pauser. Og nyte, håper at det er litt snø, så vi får litt urstemning. For det er ikke snø enda på Frøya, og det er vel noe som Merete snakker om, at desember her ute på kysten, det handler mye om lengte etter snøen. Merkelig nok. Men det er litt sånn, det er godt når det hvite legger seg rundt her, og det lyser opp ekstra rundt desember. Ja, jeg vil også fremsnakke en til, og det er kommet en ny podcast. Det er Bente som kaller seg Safransaks. Hun traff jeg da på strikkehelga på Averøya, og hun strikker de helt fantastiske ting. Vi prøvde å motivere henne til å begynne å lage podcast, og det har hun gjort. Safransaks strikker, jeg kan legge lenka under her så dere finner henne, anbefaler å ta en tur til henne. Hun har nå lagt ut sin første episode, og viser alt det hun holder på med. Hun gjør jo også farging av garn, som hun også selger, tror jeg. Så hun er det verdt å ta et besøk til. Så det håper jeg dere gjør, og blir kjent med en ny podcaster, og hun er fra Nord-Norge, og det er flott å få flere derifra. Så ta godt imot Bente og Safransaks. Jeg synes det er flott at vi blir flere og flere i denne her strikkpodkasten i Norges land. Kjempetrivelig. Ok, da tror jeg rett og slett at vi skal avslutte denne lille episoden. Hvor jeg har da vist litt hva jeg har gjort ferdig av sjal og lue og liten gryteklut. Vi har snakket litt om vottesamstrikken, og vi har vært innom, vi er fortsatt på vi da, tydeligvis er jeg sånn gammeldags helsearbeider i dag, men jeg heter det. Har strikket ferdig, har snakket om, skal gjøre i adventstida. Og jeg gleder meg til å være sammen med dere i desember, så kom gjerne innom i bloggmessen, og ta godt vare på hverandre nå i slutten av november, i hele desember. Det er som sagt mye lys å hente nå i desember, selv om dagene er som mørkest. Og om 24 dager så snur sola, og plutselig så er det vår igjen. Og takk og lov for det. Året går i sin bane rundt jorda, og det er bare å følge med. Og glede seg over alle variantene vi har. Det er vi heldige her i Norge som
får de variantene i alle årstidene. Så det er bare å sette pris på det vi får. Da sier jeg takk for denne gangen. Trykk gjerne tommel opp, og trykk gjerne på abonnementknappen. Og jeg skal jo også si litt som noen frøken K er flink å si det, at hvis du ikke liker det, så trenger du ikke skrive ikke liker, men bare slutt å se på. Det er helt greit. Og det tante Grete og nevnte, skjønner ikke helt hvorfor at du da orker å se på hvis du ikke liker det. Da er det lov å ha på av-knappen. Det er helt greit. God adventstund! Vi snakkes 1. desember, og det kommer en liten sånn vlogmas-intro, vil jeg tro, i løpet av disse dagene som kommer. Vi strikkes, og vi snakkes. Ha det bra så lenge! En pakke ifra Lilly. Og ta det store filmreisestaken nå. Men jeg må ha en saks. Kan vi åpne? Du filmer det nå, Tanne? Ja. Ja, det er bra det. Skal vi se her. Jeg kan klippe litt nå. Herlighet, Lilly, hvor du har limet ihop. Oi! Kort. Hei. Oi, oi, oi. Se. Jeg har fått julegave. Nei, adventskalender. Jeg har fått adventskalender, jeg. Nå har jeg unnpakka. Jeg har unnpakka. Det er bra. Jeg lærte meg et nytt ord. Tusen takk. Veldig glad.